Det siger op i en astrøyne fjell. Ja, det så... Jeg sa det med en tysker, du må ta et hint når seilene kommer og går fra de, sa jeg. Også disse forbannede japsene som har kommet her godt et år da. Fulle busslasker med japser som kommer her. De med ett mål for å gjette, legge en mest mulig avføring, minst mulig penge. Ja, kjøpe tre sånne støgge troll, eller hva i faen det er. Og så er det noen elger som er klistret på alle forbaske bilruter som finnes i hele verden. Men her, jeg skal vise dere et lite triks her. Har dere sett hvor tett føtter er disse japsene? Så inn i faen hvor tett føtter er. Helt til de kommer til duke. Da har de hele dagen. For der er gratis varme vatten inne. Dette husker jeg spesielt når jeg jobbet på ferja. Da tok de ofte ferja over en hel dag, frem og tilbake, for å bare få vaske seg gratis inn på seg gassen. Og på, du, på fergen er det sånne små vindustruter, da. Sånne her. Og jeg var nå over til inn og kikket inn. Og du skulle ha sett for et morsk, altså. Da begynte han klesig steg kakk, spikende snakene. Begynner først å klippe tenen egentlig, kne i hår og tåhår og opp i øynene her, sol i øyre, hår og nas og alt tann du kan tenke deg. Og så er det å gnek og vaske seg i timesvis da. Og vet du hva det gjør til slutt? Da fyller det opp i utslagsvasken. Så er det så små og snerter, og det er bare spredt oppi og ligger så mye rygg, da et par timer. Mykje som slipper løst. Blir det noe på det i dag? Nei. Veldig kjekt. Sola fine. Jeg spør, altså for å snakke litt mer om japsene nå. Jeg snakket med sporefyrer en dag. Hva faen er det etter disse japsene som er renge på do? Det er ikke vanlig å fare så mye på do, sa jeg. Ja, nå kunne jeg fortelle meg at det etter det samme som stor måse. Råfisk. Råfisk. Ja, man kalt, hva faen har man kalt det? Smussi, eller hva faen? Sussi var det. Sussi, klart råfisk blir fort ned i halset og like fort ut igjen, vet du. Jeg sa det her var samme avføring som stor måse med oss, hei. Det er som du kolder ut av kvitmalingsspann, bare lett opp og fisk ringer, he? Er dere på Facebook her? Ja! Er dere styrer med noe på arbeid? Ja. Amen, jeg er fullstendig hektet på Facebook. Ja, jeg må sikkert ha førtidspensjonert meg på hele drittet. Hver gang jeg kommer til en ørlite busslomme som er fremme i folie. Og så sender jeg våre siste tre sekunder stor opplevelse jeg har hatt ombord i busset. Eksempel, der kom det deg ombord, postsendt. Der får det deg ta, sette fast hund ut i luka, postsendt. Der kom det deg ombord, fin og god, var ræva, store gode djur, ligger godt, postsendt. Så de viktige tingene vil gjøre med andre enn. Ja. Ja. Ja, men det er jævla viktig da. Vi har vært eifa på jobb i 5-6 tider på morgen, Kristi. Og da har folk vært på i timesvis. Og skrevet. Og det er standard, vet du, og skriver hva de har opplevd ifra sovrommene på kjøkkenet. Jævla viktige ting du opplever der. Sånn så, en klassiker, det er denne der, faen det var det skrevet da. Trøtte seg råtte grur mitt i jobb. Ja, det skriver dere med. Og så er det Somme som skriver. Laus avføring i dag. Men sola skine, skriver han. Det er en skål på akkurat dine her. Det er en stor form av henne. Jeg kjører med buss, for faen. Det er en stor støv. Jeg har en jobb mandag. Facebook, det er vel og bra det.
Men där är dessvärre ett par bakdelar med det. Och den största bakdelen är att det dukar upp ett kvinnfolk då här en dag. Ja. En gamle flammar från en svunnen tid.